2017 i går, den største slampen i år. Det var hva hurpene sa, før jeg stakk av ifra klassen. Og togallmenning ble plassen. Jeg likte tegning og sløyd, men de ble aldri fornøyd. Da karakteren gikk ned, fikk jeg gå om igjen sjette. Og alle sa jeg var dum. Var det ikke Bibel, var det kongen om de ga oss, eller engen som der hadde bygd? Nei, nå vil jeg heller gå på trygd. I går kveld drakk jeg meg full ved siden av Ole Bull, men da en kompis og jeg ble trøtt og lei av å reke. Så gikk vi på diskoteket. Vi var en gjeng opp til dans, men hadde ikke en sjans. De så på håret vårt først, og vi hadde ikke den skjorten. Og ikke gikk vi på kurs. Er det uniformen det at alle er så like, eller er ikke stil?